Jeg føler det en falsk trygghet å overlate alt til mannen. Det viktig å ha ansvar for seg selv. Men litt deilig å være single likevel, da. Frihet jo en av mine viktigste verdier. Jeg trives veldig godt med å kunne jobbe med det jeg brenner for. Og da sier det seg jo selv at jeg dessverre ikke har så veldig mye tid til overs til en mann.